Nå skal jeg vise dere hvordan man bruker en saltmåler. Med en saltmåler kan man se hvor mye salt det er i vann. Den regner saltinnholdet i promille. Her har jeg 3 kopper med vann. I den ene koppen er det saltvann fra overflaten. I den andre koppen er det saltvann fra 10 meters dybde. Om du vil lære hvordan man henter saltvann fra 10 meters dybde, kan du se den andre videoen som er på kanalen om det. Og i den siste koppen er det ferskvann fra springen inne. Dette er saltmåleren. Den åpnes og lukkes på denne måten. Denne delen kalles øyestykket. La oss starte med ferskvannet. Legg 1 til 2 dråper ferskvann på glasset. Lukk igjen. Pek måleren mot noe lyst, og ta øyet inntil øyestykket. Nå ser du at den hvite linjen går opp til 0, og vi vet at den funker, for det er ikke salt i ferskvann. Nå skal vi gjøre det samme med saltvann. Da tørker jeg av. Og så er saltvann fra 10 meters dybde. Jeg legger vannet på samme måte som i stad. Jeg ser mot lyset. Og vi ser nå at den hvite linjen går opp til 30 promille. Jeg tørker av måleren og tar vann fra vannet som vi har hentet fra overflaten. Jeg legger på vannet på glasset og lukker igjen. Pek måleren mot noe lyst. Nå ser vi at den hvite linjen går opp til 28 promille. Hvorfor tror dere det? Diskuter nå hvorfor det er mer salt på 10 meters dybde enn på overflaten. Takk for at dere så på. Se gjerne på andre videoer på kanalen for å finne ut hvordan man bruker andre redskaper.